President, flyving er jo kanskje den i klimamessig aller mest feilprisete tjenesten i hele det norske markedet, og derfor er det jo veldig bra at regjeringen står fast ved denne flyseteavgiften som er foreslått, og det må være en uhyre pinlig dag for alle representanter fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet å høre hvordan disse to partiene reagerer på en avgift som tilsvarer en halvliter pils på en sånn tjeneste. Problemet med avgiften, som selvfølgelig også kan differensieres distriktsmessig, dette er jo et oppkonstruert problem, distriktsproblemet, det er jo eventuelt at NHO tar fullstendig feil, og at avgiften ikke vil virke noe særlig. At den trenger å bli mye større, slik som det ligger inne i Miljøpartiet De Grønnes alternative statsbudsjett. Spørsmålet til statsministeren er statsministeren åpen for å vurdere en fortsatt økning av flyseteavgiften slik at man sikrer at reiseaktivitet vris fra fly og over mot kollektiv der det går an? Statsminister Erna Solberg. President, jeg tror at det viktigste vi i fremtiden bør sikre oss, det er at drivstoffet fly går på blir grønnere. Og det er faktisk blant de tingene som er den teknologiske muligheten i fremtiden. Da må vi ha, og klarer vi å få grønnere drivstoff på flyene, så er ikke flyreisene i seg selv en utfordring. Derfor mener jeg at målsetningen vår må være å få frem andre drivstofftyper knyttet til norske fly. Vi ser jo på en vifte av, eller ikke bare norske, men alle fly. Vi ser på en vifte av sånne tiltak fremover. Det må vi gjøre i forhold til oppfølgingen i fremtiden av både Grønn skattekommisjon, men også at vi skal gjennomføre målsetningen vår til 2030 av 40% reduksjon i utslippene i Norge. Og vi vet at transportsektoren er et av de områdene hvor utslippene har økt mest.